Hei alle fantastiske ansatte i Coop Øst. Nå vi i gang med en ny episode av Coop Øst sommer-TV, og i denne runden så skal vi faktisk ut og besøke OBS, og vi har med oss regionsjef Evgenia, som da regionsjef for nettopp region 1, OBS. Og Evgenia, hvem varehus det du har valgt ut til denne episoden? I dag skal vi besøke OBS Vinterbro. Ah, herlig. Hvorfor skal vi besøke OBS Vinterbro, Evgenia? Det virkelig en butikk med fantastiske avdelinger. Her finner du alt. Her vi oppgradert flere avdelinger etter konsept, blant annet fandelsavdeling. Og så til høsten skal vi oppgradere kjøl og frys, så det blir kjempefint. Her har vi skikkelig gode lokasjoner, veldig fornøyde kunder. Men det viktigste, har vi fantastiske ansatte og den fantastiske varesjefen som nøkkelen til suksess på OBS Vinterbro. Vet du hva, jeg gleder meg så fælt. Har du noe god kjøremusikk eller når vi skal kaste oss i bilen og reise? Jeg elsker ABBA. ABBA. Vet du hva, da klinker vi til med Dancing Queen. Vi setter oss i bilen og kjører til OBS Vinterbro. Følg med. Hei, Bjørn og Evgenia. Hei, Jon Arne. Hyggelig. Hallo. Velkommen til OBS Vinterbro. Takk for det. Du, Jon Arne, ja. Utrolig hyggelig å være her. Kan ikke du fortelle kort om OBS Vinterbro? OBS Vinterbro det jo et stort varehus. Faktisk blant de to største på OBS-sektoren i Coop Øst. Og et av landets største varehus. Vi blant topp 6 i landet. Ja. Omsett for over 400 millioner ex-moms. Wow. Ja, og vi har i overkant av 115 fantastiske ansatte her på Vinterbro. 400 millioner i omsetning, 115 fantastiske ansatte. Dette vil jeg høre mer om. Skal vi gå og sette oss i sommervogna? Det gjør vi. Bli med ut da. Da har vi funnet oss til rette her i sommervogna på OBS Vinterbro, trygt inne i vogna. Vi er ikke helt heldige med vær i dag, men det jo standard for et norsk sommervær, for å si det på den måten. Da. Jon Arne, ja. Som varehussjef for denne svære maskinen her på Vinterbro, hvordan er det å være leder her? Ja, det helt fantastisk. Jeg synes det utrolig moro, og det et privilegium å være en del av et sånt fantastisk godt team som vi er. Og det som sagt en stor bedrift. Det er tøff konkurranse der ute. Vi må virke være fremoverlent og nytenkende, og vi har jo en fantastisk, vi har jo 115 ansatte, fantastiske ansatte, som gjør en kjempejobb i hverdagen. Og de er nytenkende, de jobber veldig godt for hverandre, står opp for hverandre, og er opptatt av at vi skal utvikle oss hele tiden, og ja, må tenke nytt, og vi skal være best i vårt markedsområde, det er ikke tvil om. Jon Arne er helt fantastisk. Han virkelig opptatt av ansatte, også opptatt av kunder. Han vil gjerne løfte opp ansatte, dyrke ansatte, gi dem muligheter til å utvikle seg, og det er jo helt rått. Og så vi har fått oppgradering av fahandel etter det nye konseptet. Det heter Bolig 3.0. Og da satser vi enda mer på barnefamilier for å vise det sortimentet vi har, og konkurrere med Jysk, Europris og andre butikker. Vi kommer til å ta dem. Evgenia løfter frem deg også, Jon Arne, sammen med mange fantastiske folk. Hva tenker du om det, å ha den tilliten til å drive den svære maskinen? Ja, det jeg føler en stor stolthet. Det utrolig, jeg føler meg veldig privilegiert. Apropos stolthet, da, du sier at dere har mange fantastiske ansatte, men dere jo helt rå på dette med selvskanning og Shop Express. Ja. Det noen folk du har lyst til å trekke frem der, eller? Linda jo den som primus motor sammen med teamet. Gjør en fantastisk god jobb. Linda, ja. Det helt rått. Da. Andre ansatte liksom, du tenker at dette her folk som virkelig brenner for OBS. Fagansjefen vår også, Andreas, gjør en kjempejobb. Er utrolig flink til å jobbe gjennom teamet. Og det det jeg veldig opptatt av. Vi skal jobbe gjennom teamet. Gi de frihet under ansvar og mulighet til å utfolde seg og utvikle seg. Ja. Og han utrolig flink. Skal vi ta en prat med Linda Andreas? Ja, det synes jeg vi skal gjøre. Ja, da tar vi en prat med Linda Andreas. Ærlig. Med oss nå så har vi Andreas, som salgssjef for fagandel, og Linda, som salgssjef kasseinfo. Og Andreas, dere jo helt i front på dette som har med Shop Express å gjøre, og andel på selvskanning. Kan du fortelle litt om det?
Nej, vi har lite över 70% andel av våra kunder brukar självskanning. Det är ju ganska stora tal på en omsättning på i 2020 lite över 400 miljoner kronor. Så det är ganska heavy. Men Linda, vill du då säga si att kassen inte är så viktig längre eller är det fortsatt lika viktigt då med kasser som manuella? Det är ju lika viktigt, men vi prövar ju att motivera kunderna till att bruka de självbetjänta lösningarna, men det är ju ett val. Så kunden får välja själv, men vi jobbar ju som kundvärter och har många ansatte tillgängliga, klara för att visa kunderna och fortälla dem om konceptet. Och det visar sig ju att när de får prövd och skönna konceptet så väljer de ju det själv nästa gång. Så vi följer att det fungerar väldigt bra och vi får ju också tillbakemeldinger på LKM att de sätter stor pris på att vi är där tillgängliga för att hjälpa dem. Ja, skapa fler förnöjda kunder med göra det på absolut. Det gör vi. Men det är en andra lite sån fun facts på det också. Sedan 2001 så har ni bägge två jobbat här. Ja. Det är 20 år på varje av er. 20-årsjubileum i år. Yes. 40 års kompetens sitter här. Ja. Vad säger det om Ops Vinterbro och teamsfølelsen som är där ute? Det måste ju vara gott att jobba här. Udiskutabelt. Vi har ju lav turnover på Vinterbro. Det är ju ett sunnhetstegn. Det är många som trives. Linda, jag har med att det har varit en ganska stor utveckling på butiken här också de sista 20 åren. Kan du fortælle lite om den reisen dere har haft de sista 20 åren här? Ja, alltså när jag började jobba här så var ju liksom lite av poängen var ju att inte se kunden och inte snacka med dem och vi skulle bara liksom när vi satt i kassa hjälpa dem fortast möjligt ut av butiken, men nu är vi ju mer kundvärter, ikvant och vi ska se dem, vi ska få dem att känna sig välkommen och hjälpa dem att vara till stede för dem. Alltså så det är ju en helt annan roll än en kassadame som det var när jag började jobba här. Vi slår en prat och ikvant vi har ju kasserare här som har jobbat här i 25 år och de följer ju livets resa samma med kunderna, ikvant allt från bröllop till födsel och barndop och dödsfall, ikvant allt möjligt. Så men ja, mycket har skett på 20 år. Jon Arne, du også har vært her nå i snart 16 år. Ja. Kjenner du deg igjen i det Linda og Andreas sier? Ja da, det har vært en lang reise. I dag så krever jo også, det er stor konkurranse i varehandelen. Og det er jo vi som gjør den store forskjellen. Vi som er ansatte og er ambassadører ut av for bedriften. Så det må være gode, yte god kundeservice. Det är alfa omega att vägleda kunderna och ge de goda råd för att skapa goda handelsupplevelser och gjenköp. Det är väldigt viktigt. Folka är alfa omega. Ja, det är inte tvivel om. Det är det viktigaste av allt. Det säger ju nog om arbetsmiljön att det alla jobbar här så pass länge nå och klarar jag en rask huregn så sitter det kompetens på 2016. Det är ju 56 år och det måste faktiskt betyda något. Och jag tänkte kanske har varit det kul att jag gått in och sett på kassareka och sett på selskanninga för det är ju så stolta av den rekka ni har där inne. Ska vi gå och ta en titt? Yes. Det gör vi. Då har vi kommit in i Shop Express-området och selskanningsområdet som ni satt och skröt av Linda och Andreas. Andreas, hur länge sedan är det ni fick Shop Express? Vi började med Shop Express i 2005. Men det skedde ju egentligen inte så väldigt mycket på den fronten för i 2008 och det husker väl du ganska mycket också, Bjørn. Jag husker det från min egen tid i Ops också. Vi hade svart-vitt skärm och 6 skannare. Ja, något sånt nå så hade vi var vi väl störst i hela Norden omtrent när vi gick in på 90 tror jag. Ja. Och nu har vi närmare 300. Det är helt rått. Det är blivit lite större, lite mer fokus. Men hur många självskanningskassor och kasser är det ni har här nu Arina? Ja, nu har vi ju 30 kasser totalt och hvis du ganger det med Torbjørn så får du antal år chefen vår blir i juli. Ja. Han blir 60. Ja. Jon Arne, gratulerer med 6-årsdagen i juli. Det er viktig å få med. Det er viktig å få med, vet du. Han ser helst at vi lar dette passere veldig langt under radaren, men det kan vi ikke love. Her blir det party. Nå kommer det på nasjonalt fjernsyn og Coop Sommer-TV i tillegg. Tusen takk, Andreas, og takk, Linda, for at dere tok meg med inn i selskanningsområdet og Shop Express. Vi kan snart ha en konkurranse, men før det, når vi først er her på Ops Vinterbro, hva er ikke bedre enn å dele ut 2 Platina-medlemskap her på Coop Sommer-TV? Kom igjen da, så skal vi dele ut noen platina. Når vi først er her på Coop Øst Sommer-TV, hva er ikke hyggeligere enn å dele ut 2 fantastiske platina-medlemskap? Det er til Kullbil og Jan Vidar.
Jan Vidar. Takk. Diplom. Gratulerer. Gratulerer. Velfortjent, og velkommen til den eksklusive Platina-klubben i Kopest. Nå starter vi en konkurranse i regi av Coop Øst Sommer-TV. Og siden det friluft som et tema, da skal vi konkurrere om sett opp et telt. Da har vi Bjørn, og her har vi Maren og Martine. De skal konkurrere mot hverandre. Er dere klare? Obvious. Ja. Ja. 1, 2, 3, gå! Og så var det de stengene først. Jeg ikke treig. Hvis jeg tar på det hjørnet her, så tar du på andre hjørnet. Hvor er det andre hjørnet? Se, det den der. Nei. Dere tar, dette har dere øvd på i forkant, ass. Jo. Jeg får jo ikke noe hjelp, jeg. Nei. Å nei, den knakk. Den knakk. Det er jo sabotering på høyt nivå her. Ferdig! Dere er treige, ass. Jeg har sånn. Svær teltstang å gjøre. Ferdig! Gratulerer, Marin og Martine. Godt jobba! Gratulerer. Vant ikke jeg? Ja, men det er mye finere enn ditt. Det er ingen som har så kul teltstang som det jeg har i teltet mitt. Gratulerer så mye til Maren og Martine. Velfortjent. Jeg gikk an pusten i det hele tatt. Så synes jeg bare at dere skal få hvert deres telt. Så gratulerer. Takk for det. Yes. Velfortjent seier. Det var dagens episode av Coop Øst Sommer-TV. Vi har kost oss fantastisk her på Ops Vinterbro, og får en gjeng med fantastiske ansatte som de har med på teamet sitt. Vi har møtt Jon Arne, som er varusjef her på Ops Vinterbro. Vi har møtt Linda og Andreas, og ikke minst vi har fått delt ut to platina til Jan Vidar og til Kullbil, så gratulerer til dere. Så gjenstår det å ønske på gjensyn, for vi ses også neste uke. Da skal vi til... Bli med og se. Vi ses.